904 meter over havet kneiser Jonsknuten over åsene rundt Kongsberg. Det er tidlig kveld, en av sommerens lyseste og varmeste dager. Vi ser mot Barmen naturreservat, Helgevannet i sørvest, med Fjellstulfjellet bak, og så videre inn i Telemark. I nordvest reiser ryggen av Blefjell seg mot horisonten, og til venstre og bakenfor ser vi Gaustatoppen. Jonsknuten er ikke uberørt natur. Antennetårnet setter sitt brede avtrykk. En taubane frakter utstyr og ansatte opp hit, mens vi andre, vi må bruke beina. Herfra ser vi ned mot Kongsdammen. Vi skal ned til Kongsdammen, den største dammen i Knutefjell. Den ble anlagt på 1600- og 1700-tallet for å gi vann til Kongsberg sølvverk. Dette lille tjernet ligger rett nedenfor Jonsknuten, og herfra går vi videre nordover. Vi kommer inn i Barmen naturreservat. Langt i bakgrunnen, midt i bildet, skimter vi Norefjell. Radio- og TV-tårnet på Jonsknuten synes godt, og det er jo også meningen, for signalene går fra fjelltopp til fjelltopp, sånn som de gjorde for lenge siden da Vardene brant her. Så er vi nede ved Kongsdammen, og skyggene begynner å bli lange. Knutehytta er et kjent turmål, og herfra går vi videre østover mot Gruveåsen. I Gruveåsen er det mange tjern, og noen av dem ble demmet opp for å gi vann til gruvene, som her ved Jerntjern. Gruveanlegget ved Haus Sachsen ble drevet fra 1629 og helt fram til 1958. Nå er overstigerboligen og resten av anlegget blitt museum. Det er snart midnatt. En av de gamle slagghaugene gir utsikt østover, mot den mørke silhuetten av Haus-Gabelåsen i forgrunnen, og åsene bakenfor mot dalføret langs Drammenselva. Takk for turen.